Takk, gutter. Det var bedre det, altså. Det var litt mer TV2-ånd, vil jeg si. Vi glad I glitter og glamour på TV2, vet du. Men nå skal det handle om NRK, og som gutta sa, om Anno. Kom av gjengen, så skal jeg introdusere dere når dere sitter her og folk kan se dere. Sesjonen heter altså Anno, slik ble serien til. Så har jeg da med meg denne fine gjengen. Her sitter Unni Ødegård, som prosjektredaktør I ekstern redaksjon I NRK. Her sitter Vibeke Ringen, som produsent for Anno fra produksjonsselskapet Strix. Og så sitter to av deltakerne, Kjetil og Maria. Da klapper vi. Ja. Jeg sto jo bak her og så I sted, så det var litt sånn slapp respons på hvem som hadde sett Anno. Så hvis noen mot formodning I tvil om hva vi skal snakke om, så det dette her. Som dere sikkert vet, at noen ganger så kommer et produksjonsselskap til en kanal med en idé, og andre ganger så det en kanal som ønsker seg noe. Vibeke og Unni, hvordan ble Anno født? Ja, utgangspunktet litt, begynner I flere ting egentlig. En ting jo at NRK har nødt til å ta publikums måte å konsumere innhold på alvor, og vi har sett gjennom flere suksesser på alle kanaler at når man skaper et univers for en seer, så har seeren tålmodighet og ønske om å være I det universet ganske mye. Og på en annen side har jeg alltid vært fascinert av reality. Gjort reality på NRK, men jeg tenkte hvis NRK skal gjøre full on reality, hva skal det være for noe? Hvordan skal vi utvikle den sjangeren til å være noe som god allmennkringkasting, og som treffer publikum selvfølgelig, og som nyskapende samtidig? Og med det som bakteppe så fikk jeg inn et programforslag fra Strix, som ikke var det. men Strix har produsert mye bra reality, så det var litt sånn, kan ikke vi bare sette oss ned sammen da, og så finne ut hva kan det være for noe? Og det var begynnelsen. Og det 3,5 år siden, og nå vi I gang med sesong 2. Så ting tar tid, men når det skjer så blir det bra. Men hvor vanlig det, Vibeke, at man setter seg sammen, altså produksjonsselskap og kanal, og utvikler sammen? Det ganske vanlig at enten en part eller andre part har et ønske, og så samarbeider man det frem. Jobber ganske tett I oppstartsfasen, og så slipper jo kanalet mer eller mindre etter hvert, og så det produksjonsselskap som kan det videre, tar det videre. Men I Annos tilfelle så var det å finne den historien som man var interessert I å fortelle, og det byhistorien som ikke fortalt. Og det den Anno forteller. I tillegg til å ta da et oppdrag fra NRK ganske alvorlig og lage noe som spesielt for NRK, hvor ja, både mestring og historie og det å lære, du kan risikere å lære noe ved å se Anno, rett og slett. Det står I fokus. Fare for å lære noe. Ja, det fare for å lære noe. På fjernsyn og greier. Ja. Men Unni, du nevnte jo det med å være allmennkringkaster. Og dere har gjort reality før, men dette vel første gang dere lagde denne type reality. Føler dere da, når dere skal gjøre det, et litt annerledes type ansvar fordi dere allmennkringkaster enn de andre kanalene? Ja, altså ansvaret ligger jo I, altså reality jo en måte å fortelle historier på. Ikke sant? Putte virkelige mennesker inn I en arrangert setting. Og med hva slags historier du får, det jo hva slags format, det trigger jo innholdet. Og når vi har tatt tak I det som vi tapper inn I den interessen vi vet NRKs publikum har, og det historie, det hvor kommer vi fra? Slik vi ser på serier som Hvem tror du at du for eksempel, som har utrolig høye seertall, også blant unge. Så vi tapper ned I mange av de feltene vi tenker at her det gode historier å fortelle fra norske byer som ikke fortalt enda. Og hvor vi har en hvor det fokus på håndverkstradisjoner, så ganske sånne skal si, tradisjonelle ting I en litt ny form. Så jeg tror det litt sånn, så klart ansvaret, ja, men det klart vi vet jo hva vi putter I gryta. Det vi veldig bevisste på det. Kjetil,
Hva det første du tenker nå når jeg sier anno? Da tenker jeg poteter og grønnkål. Kanskje litt chill. Ja, for var det altså, sånn på ordentlig det dere hadde å spise? Nå det bare oss, nå kan vi være helt ærlige med hverandre. Ja. Det var mye poteter. Vi hadde mat, det hadde vi. Men altså, det var egentlig bare fyll til å fylle magen med. Så, men vi hadde også vi hadde noen oppdrag underveis da, som gjorde at vi fikk litt goder. Så det var veldig gøy da. Så da merker man virkelig hvor heldige vi som lever nå, og kunne grafse i oss alt man vil av mat fra Rimi og Rema og det da. Så det var poteter og grønkål og litt sill, og den sillen lukta ille vondt. Ja, det var det jo mer som gjorde etter hvert. Det var ikke bare silla som lukta vondt. Altså, hygiene, Maria, det... Ja, det så ikke ut som den var på topp. Absolutt ikke. Jeg tror det var noe av det verste der inne. Men vi blir jo vant til det, så vi lukter jo ikke hverandre. Men vi lukter jo veldig godt sjampoen til de som jobber på settet og finner ut det vi stinker. Og vi fikk jo dusje der inne. Og da var det sånn at jeg skrapte av skiten, men det gikk jo ikke vekk da heller. Så. Men altså, du sier at man blir jo vant til det etter hvert, men hvordan, altså, i starten, hvordan følte du det når du merket at du ble skittnere og ikke fikk gjort noe med det? Nei, da koker du litt vann på bålet, og så prøver du så godt du kan å skrubbe det litt. Men håret blir jo en helt annen farge, og nei, det føler jeg veldig ekkelt. Altså. Ser du på den tiden dere var satt i på en annen måte nå enn det du gjorde før nå? Absolutt, for når vi ser filmer og sånn fra denne tiden, så tenker vi jo ikke på det at de var skitten, og de luktet, og selve miljøet da. Så det jo en ting å tenke på, som man ikke får gjennom bare historiebøker og film. Men så gjorde dere et valg, Vibeke, fordi at denne gjengen her, de hadde jo altså nåtiden og virkeligheten rett utenfor. Mm-hmm. Og jeg vet jo, Kjetil, dere holdt på med tak en stund der, og når dere satt på taket, så dere faktisk ned på Rimi, eller Rema, eller hva det var som lå der. Ja, og så folk som gikk utenfor og brukte mobiltelefoner, og var det irriterende, eller? Ja, på alle som helst måter egentlig, så var det irriterende. Og det var ganske tidlig opphold også, så hadde jeg liksom ikke klart å legge fra seg det vanlige livet. Så det at jeg da så folk på utsiden gikk med telefoner og jeg veldig mobilavhengig fyr da. Så det var liksom sånn, det kriblet i både bein og armer, men så ble man vant til det også. Og det var deilig egentlig å være ute mobil når det gikk, det hadde gått et par uker da. Ja. Men det verste var lørdagene og søndagene, for det er et like over gjerdet også, så lå det en sånn kebab-sjappe som produserte pizzaer og kebaber og det som var av fastfood. Og lørdager og søndager da, så trykker de ut med mat, og folk går og koser seg, og vi fikk en sånn frisk bris da, med sånn deilig pizzalukt hver helg. Så det var kanskje det mest irriterende da, med å ha det så varme. Men bortsett fra å kanskje plage deltakerne med sånn kebab-lukt, hvorfor gjorde dere det valget? Altså for å fortelle byhistorien må man jo være en by. Man kan ikke bare sette deltakere på landet, da blir det en helt annen type historie. Og så var vi jo også ute etter at de skulle filosofere og reflektere over kontrastene, by da og nå, og det gjorde de jo virkelig. Det var også veldig tydelig visuelt for seeren å oppleve to parallelle tider da. Og at de led seg gjennom det i starten, det var egentlig helt ok for deres vei inn i dette universet. Mm. Så. Dere må lære oss litt om en så stor reality-produksjon. Hvor mange mennesker involvert? Det involvert veldig mange mennesker i forskjellige stadier, men på opptak, så litt varierende av hvilken ukedag det er det mellom 25 og 40 mennesker som bak kamera. De ser kanskje 11 om dagen, for det går i turnus, altså tre skift som filmer de i løpet av dagen, bestående av foto, lyd og lettregi, og da diverse assistenter. Men det er jo mange andre elementer også, altså historiske webinnslag, det er dramatiseringer, det er eventer, det er flerkamera-konkurranser, så det er mange involvert. Så på opptak, sånn 25-40 som sagt, og i etterarbeid, sånn cirka 20. Så, og i forarbeid er det folk, og det er sikkert 100 stykker som har vært involvert. Hele tiden, over en lang periode. Det er en stor produksjon. Det er en stor produksjon, veldig gøy. Du som produsent, hvor sitter du sånn rent fysisk underveis? Sitter på location, men ikke der de sitter på produksjonskontoret.
holder meg I bakgrunnen sånn at jeg har muligheten til å gå og snakke til de når det noe viktig. Når de ikke har oppført seg ordentlig. Når de må rettesettes. Men hallo, du har ikke gå videre som om det ikke var... Fikk dere noe kjeft underveis? Og jeg? Gjorde det? Litt. Og jeg ser du har lyst til å si ja. Fortell da. Det bare oss, ikke sant? Vi sier ikke noe vi. Nei, når man liksom deltager I en sånn produksjon, så tenker man ikke alltid på alt rundt seg og alle I produksjonen. Man lever I sin egen verden, og føler seg litt fanget av og til. Vi midt I byen, vi hører, jeg kan se over gjerdet bort på mamma og pappa. Kan løpe hjem og stjele litt mat til kjøleskapet. Du gjorde ikke det? Nei, det gjorde jeg ikke. Men vi snakket veldig mye om å gjøre det. ja. Så nei, man føler seg litt fanget, og da blir man litt rebelsk av og til. Så da måtte vi bli satt på plass. Å nei, du slipper ikke unna så lett. På hvilken måte var du rebelsk? Og du vet at noen voksne snur seg litt sånn, det alvor. Ja. Ja, vet ikke, det kan jeg ikke fortelle litt om. Fortell litt om det, ja. Nei, nå kommer det noe skikkelig, merke. Og det var jo, vi hadde jo omgivelser rundt oss som var, nå vi 20 år begge to, og gjør sikkert andre ting enn å sitte rundt et bål og drikke vann og spise poteter på en lørdagskveld. Så det var jo selvfølgelig veldig spennende å kikke litt over gjerdet og prøve å få kontakt med de som var rundt oss. Men det var jo ikke Vibeke så veldig interessert I at vi skulle gjøre. Så det var en tidlig morgen. Det var, hvis dere har sett på programmet, så var det den dagen vi skulle fekte og en skulle hjem. Så hadde vi et ukesmøte. Og da var Vibeke inne hos oss før det møtet og ga oss en liten sånn en påminnelse. Så det viktige kanskje ikke det. Altså, selvfølgelig forventer at de nysgjerrig på omverdenen, men... Etter at de går inn I denne reality-bobla, så går de veldig inn. Altså, de eier det, de bor der. Og når de begynner å stenge oss ute, som veldig så viktig, ikke dele historier, leve mer liv om natten, det jo ikke avtalen, ikke sant? Vi gir en opplevelse, de gir oss god TV. Det på en måte det som avtalen. Og det husker de veldig godt nå. Ja. Glemmer ikke det. Nå snakket du om fekting og den dagen du måtte ut, men vi skal skru tida litt tilbake og se et lite klipp. Fra deg. Med landepølse, rypebryst, med rypelåga på siden. Så da håper jeg det smaker. En plan å holde det varmt, ikke sant? Men da må det være. Da må det være rent vann. Det blir ekstra vanskelig å klare å sunne seg når du har leing og folk som ikke klarer seg seriøse. Det jeg løste det med var så ba de stikke, og det var egentlig en veldig god løsning. Hvor fort skjer det, Kjetil, at man blir vant til å gå I sånne klær og ta ting så på alvor som du gjør her? Nei, det tok kanskje en god uke, kanskje to. Da glemte jeg at mobilen fantes. Nei, ikke at jeg visste at det fantes, men da glemte jeg. Jeg mistet det her suget av trangen etter å ha mobilen I lomma. Så da klarte jeg mer å leve meg mer og mer inn I det, og spesielt når vi serverte denne middagen. Og det var jo, hvis du skal sammenligne det med I dag, så var det som å servere middag til kanskje Kong Harald. Nesten. Og det, da levde jeg meg skikkelig inn I det. Altså, du så vi hadde en gjeng på utsida her som ikke tok det like seriøst om han som skulle bli mester. Så da ble jeg litt varm I trøya, og det, da merket jeg skikkelig på det at da var jeg på 1700-tallet. Unni, når man skal lage en sånn type serie, så jo disse noe av det viktigste, deltakerne deres. Hadde dere en sånn drømmekast I hodet på hva slags mennesker dere ville ha med I en NRK-reality?
Altså, utgangspunktet var jo veldig bredt. Da vi søkte etter, så var det sånn 20-80 å være eventyrlystne folk. Men eller, når du får, når du skal finne 14 deltakere som alle skal være forskjellige, de skal komme inn og bidra med ulike ting, de skal ha ulike egenskaper, og klart det personlighet jo det man ofte ser etter. Så det jo, dere jo gullet vårt. Det dere som forteller, historiefortellerne. Så klart det jo et stort lappeteppe, et stort, stort arbeid som ligger bak det, og ender opp med de 14. Det det. Og vi kan fortelle litt sånn yrkeshemmeligheter når det bare er oss. Når det bare er oss, ja. Ja. Fordi at dere hadde, Vibeke, en liten sånn ønskeplan for disse to. Det var vel ikke en plan, men altså, det var to unge, pene mennesker, og det jo ikke noe galt hvis noen forelsker seg på TV, men de ble for fort møkkete, tror jeg, altså. Rett og slett. Altså, når håret under armene på Marie var lengre enn mitt hode, så klarte han... Oi, oi! Nei, vi klippet det på. Ja, jeg tok det, jeg salte. Og da merket jeg, og da ble jeg litt interessert, når de klippet håret under armene. Men nå Marie ren og pen, så nå... Ja. Hva gjør du etterpå? Jeg skal... Flott. Vi må se et klipp fra deg også, Marie. Og det, altså, med alle disse oppgavene dere hadde, det var jo altså, ting... Da jeg satt og så på, så tenkte jeg jo hver gang dette kommer ikke til å gå. Altså, hvordan i all verden sånne riksordere får til alt det rare dere ble satt til? Var dere like overrasket og like defensive som var der, eller? Vi har liksom det å konsentrere oss om, som man... Det liksom det som vårt, vår realitet, så da gir vi jo alt, uansett om det går eller ikke, så gjør vi jo alt vi kan for at det skal gå. Var det gøy å lære nye ting? Veldig gøy å lære nye ting. Det er kjøttig. Veldig gøy. Men for min del så var det flere ganger som jeg tenkte at det her kommer aldri til å gå. Det var en uke som Marie skulle sy litt, og da fikk vi skulle sy fem vester og to skjorter, og det var masse ting. Og da var ikke jeg så veldig interessert i å hjelpe til heller, så da var jeg sikker på at det ikke skulle gå. Så det var flere ganger at jeg ble imponert over innsatsen til alle sammen. Og så var det alltid like spennende når man skulle bli bedømt. Marie, vi skal se et klipp med deg her også. Så ingen blir skreddere på en dag, men det er lagt så ufattelig mange timers arbeid ned i dette prosjektet. Så jeg håper virkelig det blir godkjent, så det er verdt det for ikke bare meg, men for alle som har jobbet så hardt med det da. Ok, nå kommer hun! Kommer hun nå? Alle må stå fint! Smil! Fin holdning! Åh, det ser så gøy! Dere er skikkelig fine, altså, jeg lover! Oldermannen fra Skreddelauget kommet for å vurdere Maries mesterstykke. Takk for sist! Takk for sist! Ja. Ja, hvordan har det gått? Det har gått fint! Hvordan er det å se seg selv på TV? Det er jo alltid litt rart. Man ser jo ikke seg selv bare i speilet rett frem. Man ser jo alle vinkler og konsentrasjonsansikt. Så det er alltid sånn spennende å se seg selv, men man blir vant til det også. Så, nei, det er gøy å se på noe i etterkant, da. Det er jo ganske mange gode minner der, så... Var det noe dere grua dere til å skulle komme på TV? Ja, jeg gruet meg litt til jeg skulle grine på TV. Jeg gren jo egentlig mye mer der inne enn det som på TV. Jeg gren hele tiden og veldig mye. Så, men det gikk fint det også. Ja, det litt gjensidig, egentlig. Jeg som en tøff 23-åring synes også det var... Jeg fikk et brev fra omverdenen, og det var helt klart et sterkt øyeblikk å sitte hjemme og se på. Jeg fikk en melding fra venner og bekjente at «Her, kan du, er du sånn?» Og jeg måtte jo «Nei, det er filtriks, det er filtriks». Og så er det sånn at vi allerede kan begynne å glede oss til en sesong 2. Og det skal vi snakke litt om etter hvert. Men siden vi da snakker om cast og dere skal ha ny sesong, jeg vet at søknadene allerede har begynt å strømme inn. Og dette er bare fra mitt ståsted som seer av Anno. Jeg tenker jo at å ha en type som i tide og utide klarer å røske litt opp i tilværelsen og alle rundt seg, det er gull for reality. Og det var jo en sånn i Anno også. Han het Enoch. Han klarte å hisse på seg de fleste på et eller annet tidspunkt, men Enoch skapte også mye latter.
Og en av situasjonene jeg i hvert fall koste meg godt med hjemme i stua, det var den her. Kan jeg få det da, Brude, siden du er minst? Kanskje det ikke er verpet ferdig da, om man ligger på det noen dager til. Hvis vi legger det lille inn igjen da, skal ikke det få lov å bli en liten kjøling? Da må vi ha hane først. Det er ikke hane her ute, så da bare... Vi må ha en gutt. Hvorfor det? Det må jo en gutt og en jente til for å få en baby, ikke sant? Så blir det befruktning, vet du. Nei, men egg er jo lagt. Kommer ikke det noen blomster egg? Blomster, bia, noe sånt du tar det om. Det er jo, altså, damer legger jo egg, de må jo gå over mamma, ikke sant? Men egg er jo kommet ut. Da kjenner jeg ingenting. Ja, men det er ikke liv i det. Men hvordan gjør han det da? Vi ser at egg... Ligger han seg oppå da, eller? Hæ? Nei, du må jo ha en hane først. Hane, høne. Sånn. Hvis ikke det er hane, så legger høna og legger egg allikevel. Det gjør jo damer også en gang i måneden. Vi legger jo et egg. Du må befruktes da. Altså, det er misforstått, så dette egget kan ikke bli... Det her er ikke en kylling. Det er bare kvinnfolk i det, han som går det. Nei, det var... Det var det jeg mente. Det var derfor, det var det som gjorde meg så forvirret, for jeg skjønte ikke det. Da har du lært han ut. Liksom når allerede egg har kommet ut, så er det vanskelig. Da er det for sent. Ja, det er fort gjort. Det kunne ikke bli noe kylling der. Nei, rett og slett. Får deltakerne noe som helst regi underveis, Vibeke? Det kan du egentlig spørre de om. Blir det min? Han er gentleman, ja. Marie. Merkte jeg det? Ja, ja. Siden dere skal ut etterpå. Damer først. Nei, vi får egentlig ikke så mye. Det er mer som bare når vi skal gå inn, når vi skal sette oss ned. Eller så er det jo vi som står for showet. Ja. Rett og slett, det må det jo være. Altså, vi... Alle kameraene som blir brukt, det er kameraer de ser. Det er ikke noe overvåkningskamera eller noe sånt. Så vi følger og dokumenterer deres hverdag. Det de får av kalde beskjed eller regi er praktiske beskjed som nå skal dere samle dere, nå skal dere ditt eller datt. Men ikke noe som har med innhold å gjøre. De blir aldri spurt om å snakke om noe. Eller, altså, det er det som Marie sier, de står for showet. Og så har jo dere drevet nybrottsarbeid som deltaker i den aller første sesongen. Var noe veldig annerledes, Kjetil, enn det du hadde trodd før du ble med? Ja, veldig. Jeg hadde hørt veldig, eller visste veldig lite om Anno fra før, egentlig. Og forventningen mine, for at jeg leste litt om det før jeg skulle inn, og det var at du skulle jobbe der fra grunnen, da, fra skitten, søl og oppover. Så jeg så for meg at det skulle være faktisk verre omgivelser da, i starten. Så jeg ble overrasket over hvor pent det var i starten, før vi fikk lov til å gjøre det skittent og forferdelig. Så det var helt en positiv overraskelse det, altså. Og du, Marie? Jeg var helt enig med Kjetil. Det var veldig fine senger og alt, men det ble jo mer skittent etter hvert. Ja. Og det må vi grave litt i, merker jeg. Fordi at det området dere bodde på, det innlige området, hvor stort var det? Det var ikke så stort. Nei, det er mye mindre enn det ser ut som på TV. Ja, det synes jeg. Ja. Og dere hadde ikke så veldig mye å velge i når det gjaldt maten, men hvordan var det? Altså, dere ble jo skittende, det må jo ha, altså, det var dyr der, altså, hvordan så du ut rundt dere, sånn i det daglige? Veldig skittende, det er litt sånn, så det er i hvert fall for min del hjemme på soverommet, hvis det begynner å bli litt rotete, så bare blir det mer rotete. For oss så ble det bare mer og mer skittent, og da orker man ikke å rydde det egentlig, for det bare er skittent. Så altså, vi hadde jo høner som gikk rundt der hele tiden. Høner er det noe av det ekleste jeg vet. De er så ekle, de bæsjer rundt overalt, litt oppi matskålet våre, litt der vi satt rundt bålet. Jeg kunne ikke ta de vekk heller, for da kom alle rottene frem. Så. Alle rottene, ja. For de var selvfølgelig der. Ja. De som var heldige og sto opp først om morgenen, litt etter hvert da, når vi var litt sånn uforsiktige med hvor vi kastet avfallet vårt da, altså hvis vi hadde en potet over, så pleide vi å legge i en sånn kiste som vi hadde lagd. Men det sklei jo litt ut etter hvert, så vi begynte å kaste mat egentlig der det passet oss. Og den som sto opp først og gikk ut i ildhuset, som var bak der Enok sto og snakket om det her egget sitt, den måtte jage vekk rottene da, som var store som kattunger.
Så det var ganske... Ja, det var liksom det fristet ikke å ta tallerkenen sin som hadde stått på bordet der åpnet det, danset natta lang og spise, men man måtte jo skylle med litt vann og gjøre det. Ble du sulten? Ja, det, det var litt interessant å være på utsiden, fordi at vi sånn, dere bygde jo en dusj. Den ble ikke veldig flittig brukt. Altså, det tok litt tid før denne hygienerutinene kom på plass. Vi var sånn, kan det ikke bare vaske seg da? Nå, kan det ikke bare vaske tallerkenene sine? Men som du sier, inni den bobla der, så opplevde det... Altså, det var annerledes å se det utenifra, rett og slett. For vi så jo at det sto stabler med skittende grøtfat, og at hønene tuppet rundt og opp til dere og ryddet opp, på en måte. Så det var interessant å se på. Og se fra utsiden. Altså, de fikk seg noen overraskelser, fordi at de visste jo ikke hva det gikk til. Det var første gangen dette skulle lages. Fikk dere i produksjonen noen overraskelser? Jeg vil si at de var veldig mye flinkere enn det vi trodde. Altså, i forhold til håndverk som de utførte. Veldig positive overraskelser. Og så var det jo en veldig bra gjeng. Vi er toppfornøyd med casten. Og hvordan de tok utfordringene. Og det området er lite, det er som Marie sier, det er faktisk veldig lite, og det, den følelsen, gjerdene ser ikke så høye ut på TV, men de er høye. Du er veldig isolert. Så selv om det er en by i byen, så er det, det er ganske tøft, 10 ukers løp der. Men nå som det har gått en sesong, og folk har sittet hjemme og sett på det, blir det da lettere eller vanskeligere å kaste til sesong 2? Begge deler, fordi vi hadde jo heller ikke lavet det før. Altså, Strix har jo produsert mye reality, men aldri anno. Og hva slags, hva er en anno-deltaker? Men samtidig, når vi har hatt så bra deltakere, så ligger lista høyt. Det er deres feil. Ja, rett og slett. Det er spennende. Kan dere si litt om den kommende sesongen? Hvor skal det være? Har dere noen nye planer? Vi skal være ute på Gamlebyen i Fredrikstad, ute på et nydelig sted som heter Isegran, hvor Glomma renner rett forbi. Litt mer åpent enn det var i første sesong. Og mye, altså det meste er jo likt. Vi skrur det til på enkelte områder. Det kanskje ikke blir så behagelig til å begynne med. Vi får se. Vi jobber jo med det nå og er i castingfase. Så det er klart det er jo utrolig fint å gjøre en sesong til. Hvor vi får, for vi har jo gått fra papirformat til første sesong. Og det å foredle formatet og gjøre det enda bedre, det håper vi gjør videre. De levde jo i 1764, og de, sesong 2 er 1721, så det er enda lenger tilbake i tid. Så det blir nok litt hardere. Vi har lært av tilbakemeldingene fra disse, så det tar vi med oss absolutt. Så er det en spennende historie for publikum. Unnskyld, spennende historie for... Og så nye historier for publikum. Det som er så fint med Anno er at du kan flytte det til hvilken tid du vil og hvilken by du vil. Så Anno Fredrikstad 1721 blir i den historiske epoken hvor Fredrikstad gikk fra å være en festningsby til en sivil by. De drev slaveri på den tiden, altså det blir nye historier. Bergen var handelsbyen, Bergen og den historien. Og nå får vi fortelle andre historier til publikum med nye deltakere, med andre muligheter for å gjøre masse endringer som gjør at det blir nytt, men samtidig basisen er det samme. Og uten å være frekk med andre reality-serier, så må det være lov å si at Anno i større grad handler om læring og mestring. Opplever dere da også at dere får andre typer søkere? Vi har fått andre typer søkere. Det er ikke, de fleste som har søkt Anno har ikke søkt andre show. Altså, de har ikke søkt 71 og Paradise og you name it. Og er, det er veldig mange historieinteresserte. Men det er så klart veldig mange som er interessert i å lære for sin del. Ikke sant? Som vil ha opplevelsen for sin del. Disse her var kanskje litt mer, mer for eventyret. Og Visa var veldig flink til å lære. Ja. Du er jo fra Bergen, Marie. Hvordan var det for deg å oppleve din egen bys historie på den måten? Det var veldig kjekt. Det var liksom litt ekstra for meg, følte jeg da. For det var min forhistorie. Og så lærer jeg mye nytt som jeg ikke visste fra før. Så det var veldig interessant. Ekstra spennende. Noe som alltid er gøy, enten det er film eller TV, det er bloopers. Det har vi ikke, altså. Da solgte jeg det litt feil, merker jeg. Men vi kan snakke om det. Altså 9 uker produksjon. Noe må ha gått galt. Eller er det ikke for bra? Altså dette var jo også for oss et konsept i utvikling fra dag til dag.
så jeg vet ikke, jeg tror ikke dere merket at det skjedde forandringer underveis, men det gjorde jo fra vår side, ikke sant? De var ganske kravstore I form av opplevelser og hvor høyt lista skulle ligge, så vi måtte jo også skru det til underveis. Men akkurat at noe gikk galt, altså, det, dere kan jo fortelle om han som hoppet over og trodde det var innspilling av Game of Thrones. Ikke sant? What? Ja. Det var I starten så kjørte vi, vi sleit jo veldig med å få fyr på bålet, så vi kjørte nattevakter. Og da var det natt til søndag, som Magnus, som ble min beste kompis I bygården der, plutselig hørte noe skikkelig sånn der, altså gjære da, som slo litt. Og da kom det en ungdom over, og like etterpå så kom det en jente. Og de var sikkert på vei til et sted, de, men når de da gikk på brosteinen opp her, så ropte de, ja, det fucking Game of Thrones, eller? For der satt vi med bål og var sikkert blitt litt skittende, så, så det var absolutt en opplevelse å komme inn I bygården. Men hva gjør man da, altså I produksjonen, når det plutselig fremmedelementer et sted? Altså, det veldig lite ønskelig fra vår side, men de ordnet opp selv. Hva gjorde dere? Nei, vi hjalp de å hoppe over gjæret på andre siden da, for de sikkert vant til, for gjæret står der jo ikke vanlig. Ja. Så de gikk spasert rett igjennom, og jeg og Magnus hjalp på jenta å hoppe over gjæret, og han gutten klarte å klatre på egen hånd over da. Så de fikk seg en opplevelse, og ja, vi fikk de ut. Hva ville dere gjort hvis dere ikke hadde hatt så handlekraftige deltakere? Men altså, vi hadde jo nattevakt inne på området, og et profesjonelt vaktselskap på utsiden. Ja, for det må man ha. Det må man nesten ha. Det levende mennesker. De ikke skuespillere, eller, altså, de lever sitt liv, så de må bli tatt vare på. Men de kastet også ut brandvesenet en gang, og de ordnet opp mye selv, altså. Mm. Brandvesenet kom på besøk? Ja. Hva skjedde da? Nei, det var... vi bodde jo I gamle bygd, da, som tydeligvis vært mye av historiske årsaker. Og det var en morgen som jeg satt med Klaus Magnus, og vi hadde lagd et bål, og det kom jo mye røyk, da. Og da kom brandvesenet med stiger, og først kom det en over, og så kom det en til. Vi prøvde å forklare dem, vi holder på med TV-innspilling og Anno, og tror det kontroll på, men det ville de ikke høre på, da. Så, men de gikk ut etter hvert, da, for da tror jeg de skjønte at det her var kontroll på. Og så vet jeg, Maria, at du fikk deg en liten overraskelse på et tidspunkt du også, da dere var ute og skulle være med på viksling av jord. Ja. For da kom det plutselig noen tuslene som du vel ikke hadde regnet med å møte når du var midt I Anno-innspilling. Ja, min søster og mamma gikk på tur med hønene forbi. Så det var jo veldig spesielt å plutselig se de. Men det ble jo masse oppstyr og... Sånn, men det gikk fint. Ja, de så deg også? De så meg, ja. Men du fikk ikke snakket med dem, eller? Nei, jeg vinket litt til dem, og så hadde jeg bare lyst til å rope at jeg var så glad I dem, sånn. Men min søster ropte det til meg, da. Så det var koselig. Det var godt. Ja. For hvor viktig det, Unni og Vibeke, at de ikke har kontakkt med omverden mens de I innspilling? Altså, det viktig? Altså, det jo helt avgjørende for at de skal forholde seg til hverandre og den tidsepoken de I, så det jo ikke noe gøy at de får vite siste brandresultat og bli opptatt av det, eller hva nå enn, liksom. Så de skal forholde seg til hverandre og ikke vite noe om omverdenen I den veldig korte tidsperioden, sett I et stort perspektiv, da. Vi synes det fantastisk når det virker. Mm. Altså, det var ikke, jeg husker ikke, var det uke 2 eller 3 da dere hadde vært ute, og jeg tror du, Kjetil, som kommer inn I ildhuset igjen, og setter den der og sier, åh, så godt å komme tilbake til 1764. Ja. Så masete på utsiden. Altså, det klart at det den type refleksjon vi ønsker oss veldig. Ja. Det tok ikke lang tid, for dere var inne I den boblen der, og synes at det ble et slags hjem for dere. Så det vi ønsker oss, klart, for mye forstyrrelse, spesielt fra det vante livet, ikke ønskelig da. Og hvor mye feirer man I NRK og I produksjonsselskapet Strix når det går så bra som det gjorde med Anno? Altså, fordi man vet jo aldri, TV TV, noe går bra, noe går ikke bra. Hvor glad blir man? Det var mange som spurte meg, hva forventningene? Før premiere. Stort prosjekt, kjempehøy fallhøyde, nytt for NRK. Og et stort glefs av sendeskjema, rett og slett, på en primetime-tid. Men det var utrolig vanskelig å ha en forventning, for det var et nytt
Så det klart glad på en skala fra 1 til 10, altså 100. Det jo helt fantastisk at når man tar ting som nyutviklet, og får det opp og stå at det går så bra. Så det jo, vi kjempefornøyde med det. Og det som fantastisk jo også hvor bredt publikum vi har truffet. Altså dette et prosjekt som folk har... Altså NRK skal jo være samlende, det står i våre statutter, ikke sant? Og dette har jo folk satt seg ned og sett sammen, liten og stor. Og vi har kanskje nådd enda yngre enn det vi hadde tenkt, og engasjert. Altså, ofte det 12-åringen kanskje som har tatt fjernkontrollen og sagt, nå begynner anno. Og det en kjempestor verdi for oss å få opp og stå noe som gjør den jobben, da, som NRK skal gjøre. Så jeg veldig, veldig glad. Jeg trodde ikke jeg var interessert i slektsforskning, for eksempel. Nei. Det viste det seg at jeg var. Lærte jeg gjennom anno. Marie og Kjetil, hvilke råd, hvis dere skal kunne gi noen, ville dere gitt til deltakere i sesong 2? Marie? Det er vanskelig. Prøv å være venner med alle. Og du rett på strategien? Ja, men smart. Mest for å ha det hyggelig. Ikke sette opp sånn isfronter og sånn, og ikke hjelpe til, og liksom lære seg alt som man skal lære. Være med på, altså, for det handler om mestring og tilegne seg kunnskap, og da må man delta og hjelpe de andre, og rett og slett bare lære alt man kan. Ja, hvor irritert var du på Kjetil da han ikke var så interessert i å sy? Hadde lyst til bare... Det ble ikke vist alt sammen, men vi hadde en skikkelig løpetur der jeg hadde Marie skrikende etter meg bak gjennom boligen og museet. Så det var, jeg synes det var kjempegøy. Men jeg har beklaget meg for det nå, så vi har blitt venner igjen. Men det jo litt sånn at i starten så virker det ganske harmonisk. Men det skjer jo noe etter hvert. Ja, vi bor jo 14 mennesker inne i et pittelite område. Det går ikke an at vi ikke har noen uenigheter og noen... klinsjer av og til. Men man flink å bli venner igjen etterpå. Og da kommer man langt, som du sier, hvis man bli og hyggelig og hjelper til. Løsningsorientert og ja. Hva ditt råd, Kjetil? Mitt råd å vaske seg på beina av og til. Fordi at har en kjem i forhold til vi var inne på hygienista. Når de gikk ut en fyr, så fikk jeg en dyne ekstra, som jeg stjal til meg, eller teppe, kan man vil. Som jeg la i bunnen da, til beina mine. Og så en natt, ikke sant, vi gikk og jeg vasket meg litt skjelle på beina, så fikk jeg bytte om de dynene. Så jeg fikk den dyna som jeg hadde til føttene over meg. Og så tar jeg den godt over meg, legger den jeg skal til å sove, og så bare for det lukta forferdelig. Så et tips, hvis noen her skal være med, så vask det på beina av og til. Og det jo også en scene, Kjetil, hvor du tar av deg joggeskoene, og nesten blir slått i bakken og lukta av dine egne føtter. Ja, det var, fikk jeg vind nedenfra opp, så brakk jeg meg. Altså, det helt utrolig. Det lukter ikke så ille nå, altså, det er blitt bedre. Men det var, jeg hadde ikke trodd at det bodde så mye vond lukt i meg, men det gjorde det. Er søknadsfristen ute? Den ute. Ja, sorry, men sesong 3 da, kan dere begynne å gruble på. For vi regner jo sikkert med at det blir en tredje sesong, er vi ikke det? Nei, vi skal ikke forskuttere det, altså. Jeg er ikke fremmed for det, nei. Nei. Er det noen som har noen spørsmål til disse to, eller til disse to, så er det veldig lov. Det er ikke farlig, det er bare oss, og nå har vi hemmeligheter sammen allerede. Bare rekke opp en hånd hvis dere har. Nei? Ja, der ja, bra. Reis deg opp, er du snill. Litt høyere. Fikk dere noe for å være med i programmet? Bra spørsmål. Vi fikk jo en veldig, veldig fin opplevelse. Et veldig annerledes eventyr. Så det absolutt verdt det, selv om du ikke får noe økonomisk støtte, holdt på å si. Eller noe. Ikke noe kompensasjon, ikke noe lønn? Nei. Men man får en veldig fin opplevelse, og som man tar med seg resten av livet, egentlig. Det en annerledes ferie. Ja. Fler? Må dere skrike ut hvis ikke jeg ser hendene deres, altså. Selv om jeg har briller, så ser jeg ikke så langt. Så gammel er jeg blitt. Der bak der, ja, foran kamera. Reiser du deg opp litt ved siden av, på siden av kassonen, ja. Bra. Hvordan var det egentlig sånn imellom opptak?
Spør du hvordan var det mellom opptakene? Ja, ja, det kan vi, det kan du svare litt på, for det fantes vel ikke noe mellom opptakene? Nei. Det var mest sånn... Ja, vi hadde kamera rundt oss mesteparten av tiden. De kom tidlig om morgenen, vi hadde jo ikke noe klokke, så vi klarte ikke å følge med på tid de kom, men fra i hvert fall de fleste gangene jeg husker, så ble jeg våknet en sånn kameralinse som jeg hadde mageritt om nesten hver natt, for den var så stor, og den våknet den med liksom opp i ansiktet. Men det var tider der, hvis man var ferdig med et oppdrag og sånne ting, så var det ligge og slappe av. Vi var veldig, veldig, veldig heldige med været da, så vi kunne sole oss litt, og jeg strikket en del, så det ble en strikking mellom opptakene. Og det, da må jeg bare spørre, hadde du sett for deg det på forhånd, at du skulle sitte og strikke? Skal jeg være ærlig, eller skal jeg juge litt? Nei, har du ikke det? Nei. Vi har bitt litt grann tid, vi har noen sekunder, vi kan gå 10 sekunder på overtid, hvis noen har et spørsmål til. Vær så god. Reis da. Ja, jeg gjentar det bare til vi alle hører et godt spørsmål. Hun spør, hvordan var det å se på deltakerne hele tiden? Blir dere lei av dem? Nei, blir ikke lei av dem. Blir veldig glad i dem, faktisk. Altså, jeg fikk ikke nyte suksessen før det var endelig over, fordi at jeg satt i klipperommet med dem til dagen før finalen. Men vi ser jo altså, opptak med disse fra 8 om morgenen til midnatt, og synes de bare er helt fantastiske. Så alle som jobber i etterarbeid blir kanskje enda mer glad i dem enn de som er på opptak, for de ser alt. Men de kjenner jo ikke, deltakerne kjenner ikke etterarbeidsfolka, men etterarbeidsfolka og jeg og Unni, vi elsker jo deltakerne. Det er alltid er det rart på festene, for at vi tror at vi kjenner deltakerne, eller kjenner deltakerne ut og inn, men de kjenner ikke oss. Det var gode spørsmål. Jeg tror nesten vi er nødt til å runde av. Vi har gått litt på overtid allerede. Takk for gode spørsmål, og takk skal dere ha. Vibeke, Unni, Kjetil og Marie. Takk for oss. Takk.